grill. Challenge. So, ja. Er du klar? Ja. Vi sender ut nå. Ikke nå. Vi skal greie. Vi har prøvd noe før, men... Eller det har gått veldig bra, så... Har du rekordet med nemlig et tema. Første eliksirpumpe. Ok. Vi må prøve å få 50. Jeg tror vi fikk 50 i sted. Boom. Ok. Og så rage. Sånn. Ok, vi har over ett minutt på oss. Du gjør oss klare. Hæ? Nei, bare... Kus, nei, Elixir, pumpa, go, go, go! Den treffer ikke. Ok, folkens. Da må vi bare sette den der. Den der. Ok, og så zappe der. Ison. Er du klar? Nei, takk enda. Øyne drar til, jo. Ah, oh. Jeg er jo klar med rage. Der. Ok. Ah, det skal greie, altså. Vi venter til vi får fullt med eliksir. Jeg har ikke fullt i deltaks. Etter dette rushet. Er du klar? På samme side som forrige gang. Ja. Jeg bare tar... Nei, jeg vet ikke. Åh, jeg får jo ikke... Kom frem da. Der. Og nå begynner det. Og nå skjer det. Nå kommer det hele gjengen. Oi. Hva fy. Det er bitte. Ok, herlig. Hold litt mer. Oh. Oh, shit. Sykt mange. Ok, dette var en veldig kort video, men vi håper at dere likte videoen, så ses vi en annen video. Ha det, bye. Models popping bottles.